Denne videoen er en sammenligning mellom Harpoon Classic og Harpoon 3. På venstre er Harpoon Classic, og på høyre side er Harpoon 3. Harpoon Classic var det første Harpoon-spillet på en datamaskin, og ble utgitt i 1989. Harpoon 3 ble utgitt i 2003 som versjon 3.6.3. I 2006 ble Harpoon Advanced Naval Warfare Simulator, også kjent som ANW, eller versjon 3.9.4, utgitt av Matrix Games. I 2010 ble Harpoon Ultimate Edition, også kjent som HUE, eller versjon 3.10, også utgitt av Matrix Games. Hensikten med denne sammenligningen er å fremheve forskjellene mellom de to versjonene. Dette er ikke en ytring av preferanse for en versjon over en annen. Vi vil nå sammenligne Harpoon Classic Commanders Edition til Harpoon 3, versjon 3.6.3. For beste resultat velger vi det samme battleset, Western Pacific, og det samme scenariet, Operation Shield, fra begge versjoner. Harpoon Classic bruker punktgrafikkbilder for sine kartvisninger. Når du har zoomet inn for tett, kan disse bildene bli ganske kornete og forvrengt. Harpoon 3 bruker i stedet vektorkart og lider ikke av denne begrensningen. Detaljer og klarhet er bevart selv om du zoomer langt inn. I Harpoon Classic er det to grunnleggende kartformer: gruppevisning og enhetsvisning. I gruppevisning vises alle grupper, og det er også her ordre gis. I enhetsvisning blir de enkelte enhetene i en gruppe vist. Harpoon 3 er ikke begrenset til de samme to vinduer. Spilleren i Harpoon 3 kan ha så mange vinduer som han eller hun ønsker. Hvert vindu kan også settes til å fokusere på hvert sitt område eller gruppe. Hvert vindu kan styres av brukeren og anpasses i størrelse og posisjon. Ethvert vindu kan også fungere både som enhets- og gruppevisning. Landenheter i Harpoon 3 har individuelle fasiliteter som rullebaner, drivstofflager, hangarer, ammunisjonslager og bygninger. Når de er gruppert sammen, utgjør de en flybase. Hver enkelt komponent av flybasen i Harpoon 3 kan settes som mål og bli ødelagt. Dermed kan man for eksempel slå ut alle rullebanene for å uskadeliggjøre en flyplass uten å ødelegge den fullstendig. I Harpoon Classic er flyplasser en enkelt enhet. Den eneste måten å uskadeliggjøre en flyplass på er å ødelegge hele flyplassen. Enkeltbygninger og installasjoner kan ikke settes som mål. Men landanlegg i Harpoon 3 er immobile. Dette er ikke tilfellet i Harpoon Classics, der enkelte landenheter eller anlegg kan flyttes rundt og er mobile. I Harpoon 3 kan en spiller velge å spille en scenario med ubegrenset flyammunisjon, eller begrense seg til våpenlastene satt av scenarioforfatteren. Hvis flyammunisjon er begrenset, kan våpen som ikke har blitt lagt til i ammo av scenarioforfatteren, ikke velges.
I Harpoon Classic er ammunisjon for fly alltid ubegrenset. Flyene kan skyte så mange raketter eller slippe så mange bomber som de bare ønsker. I Harpoon Classic vil fly alltid kreve 30 minutter for å endre last. Når flyene er landet, er de klar etter 60 minutter. Dette gjelder for alle flyene og alle flytyper. I Harpoon 3 kan enhver last ha forskjellig klartid som blir angitt i den database som brukes. Noen last krever 30 minutters omarmingstid, mens andre krever opp til 6 timer. I Harpoon 3 er det mulig å gi enheter uavhengig av autonome oppdrag. Når enhetene er tildelt angrep mot bakken, skip eller undervannsmål, eller patrulje eller rekognoseringsoppdrag, vil AI-en ta over og bestemme når du skal slå på radioen, når man skal skyte, og operere helt uten inngrep fra spilleren. Autonome oppdrag er veldig begrenset i Harpoon Classic. Til syvende og sist er det menneskelig inngripen alltid nødvendig for å slippe sonarbøyer, avfyre våpen eller slå på radaren. La oss nå starte noen fly i begge spillene for å se effekten av høyde og gruppering. Flygrupper i Harpoon Classic kan bli pålagt å fly sammen. Når dette skjer, vil flygruppen holde hastigheten til det tregeste fly. Dette sikrer at alle ankommer på samme sted til nøyaktig samme tid. I Harpoon 3 kan forskjellige flytyper ikke kombineres. Når flyene får en ordre om endring av høyde i Harpoon 3, klatrer de til denne nye høyde sakte i henhold til hva som står i flydatabasen. I Harpoon Classic skjer høydeendringer øyeblikkelig. I Harpoon 3 er avfyringshøyde for våpen begrenset til det som er fastsatt av databasen. La oss forsøke å avfyre en torpedo fra et Orion-fly.
Som vi merker, står det at høyden for torpedo er for høy for å avfyre en Mark 46 torpedo. Om vi sjekker våpenlast og velger våpenet, vil vi se at en Mark 43 torpedo har en maksimal høyde på 310 meter. Så vi må dykke ned og deretter avfyre en torpedo for å avfyre den vellykket. I Harpoon Classic har ingen begrenset høyde for avfyring av våpen. Både Harpoon 3 og Harpoon Classic bruker kontrollpunkter for å navigere enheter rundt i spillet. I Harpoon 3 kan kontrollpunkter endres, legges til og fjernes uten å avbryte spillets flyt. Harpoon Classic bruker også veipunkter for å tildele kurs til enheter. Men når man ønsker å endre disse veipunkter, er det ikke mulig å gjøre dette uten å avbryte spillets flyt. Hver gang en kursendring skal gjøres, kommer spillet til å stoppe inntil en ny kurs har blitt lagt.